Altså, det slår meg alltid hvor fascinerende det er generelt med orkester, at det er så mange mennesker som har i utdanningssituasjonen stått alene på et øverom og øvd og øvd og øvd for liksom å ha sin identitet, sin måte å gjøre ting på. Og så kommer man ut i yrkeslivet som orkestermusiker, og så plutselig så skal man beholde personligheten, men samtidig klare å og samkjøre det da. Det forundrer meg fremdeles. Etter 30 år i yrket så tenker jeg, det funker, men jeg forstår egentlig ikke hvordan det funker. Og vi jo veldig glad i samspill da. Det må man være, skal man være i orkester. For man kan ikke være individualist. Det kan man være på i andre sammenhenger, men i orkester må man spille sammen. Not only play good myself, also give energy to my colleague, like horn colleague or other wind colleague, and then I can feel that they get it from me, or I get it from them. When I feel that, I can play with extra energy or something. I can't explain this feeling, actually. Og så det slik at vi har selvfølgelig veldig mye respekt for hverandre, så vi ønsker jo å, ikke bare på konsertene for publikum, også på prøvene for hverandre å vise at vi gjør jobben vår bra. Det at det et lite konkurranseinstinkt i oss, det nok bare med på løftet. Musikken og løfte intensiteten på en veldig positiv måte. Man blir jo inspirert av sine kolleger. Jeg blir i hvert fall veldig inspirert. Det finnes noen konserter da, at man har litt følelse at alt er som en instrument, ikke sant? At alle har sånn bra forbindelse, kontakt med hverandre. Som konsertmester så må jeg selvfølgelig forholde meg til dirigenten og dirigentens ønsker. I tillegg så har jeg ansvar for min egen gruppe, førstefølgegruppa. Det lange avstander, ikke sant? Jeg sitter jo forrest og ser jo ingen. Så det å ha et kroppsspråk som gjør at det lett for de bak meg å forstå hvordan vi skal klare å spille sammen. Så det viktig å ha både et blikk og noen ører, skal jeg si, opp mot blåserne. Så det jo på en måte et kommunikasjonsbindeledd mellom orkester og dirigent. Det litt sånn hva man høre, og litt den følelsen av at man kan føle hvordan de andre fysisk sett også gjør ting, da. Yeah, you're really trying to blend together as a group. And then at the same time, you're really reacting to what the other people are doing. So if someone feels like a particular note is very beautiful and they take a little bit more time on it, then you want to really be with them and, you know, praising with them. Everyone is kind of eyes up and you can share kind of unspoken words with people, no matter of language or anything like that. It's just about that moment on stage, and you can have this kind of like smile or unknowing, like, yeah, I know. But that's what it's about. It's not just about playing the right notes. It's about enjoying things together.